Jeg kjøpte iskaffe. Tusen takk. Og nå er vi her på UiT, det nydelige universitetet i Tromsø, og jeg har møtt på venninna mi, Anne Martine fra Skjervøy. UiT er jo et utrolig viktig landsdelsuniversitet, og her tenker jo både jeg og du å studere og ta utdanningen vår. Det skal vi, det er et veldig fint universitet, og det er veldig viktig å opprettholde og bygge videre på de gode fagmiljøene vi har her. Mm, og ikke minst at vi har nok studieplasser, sånn at hvis man ønsker å studere i Nord-Norge, så skal man da ha muligheten til det. Ja, for det er jo helt sjukt at det faktisk er så mange studenter, de som skal drive landet vårt videre, som lever under fattigdomsgrensa. Ja, det er jo nok en grunn til at vi trenger en ny regjering med Senterpartiet i spissen. Vi vet at vi trenger masse kompetanse for å løse morgendagens utfordringer, og da er den retningen vi tar nå helt feil for å løse dem. Hva har du tenkt å gjøre etter videregående da? Kanskje juss hadde jo vært en drøm. For det er jo i nord jeg kommer fra, og det er jo i nord jeg vil være. Og da er det utrolig viktig at vi klarer å opprettholde, og beholde og bygge videre på det universitetet vi har i Tromsø. Og jeg er egentlig ganske bekymret for at mer og mer blir flyttet sørover. For at vi mister studieplasser, vi mister kompetanse. Og det som er konsekvensen er jo at enda flere folk flytter vekk, og at vi egentlig mister fremtiden vi har i Nord-Norge. Og det er jo her fremtiden og mulighetene er. Det er altså en utrolig flott dag å være i Nord-Norge og i Tromsø på. Hva liker du best med å bo i Tromsø? Oi, det må jo være naturen da. Og det er jo her vi har de enorme naturressursene. Det er jo her vi har matfat i havet, fiskeri og havbruksnæringer og mineralnæringer. Det er jo i Nord-Norge mulighetene med den naturen vi har.